Endelig er snøen kommet til Bergen, og stjernene kommer bort. Juletreet står støtt på Torgallmenningen. Selv pepperkakebyen er på plass. Selv i de minste gater, som i Hallendergaten, er julepinsen kommet opp. Det er den også hos NMS Hembruk. Klara, du kan vel gjerne ta oss og få det huset opp her og lage den opp. Ta bilden en annen plass. Ingen som ser noe stående et bord. Jeg lurer på, hvis vi hadde lagt noen nisser og sånt rundt dette huset her. Hvor må jeg legge det der lyset bort på der så lenge? Det norske misjonsselskapet er jo et gammelt selskap, det er helt fra 1848. Men det startet opp med gjenbruksbutikker, jeg tror det var i 98. Så i Bergen, Bergens område, var det hun som jobbet på NMS-kontoret der, som var ivrig for å få i gang gjenbruksbutikk i Bergen. Jeg følte meg jo ikke i stand til å greie dette her med kasseapparatet. Det var verst med kasseapparatet. Ja. Man hadde jo ikke fått det på opplæring. Jeg hadde aldri vært borti noe sånt før. Nei. Og det var så masse folk her. Biskopen hadde jo vært der på formiddagen, men han var gått før jeg kom. Ja, vi sto ut i gata, og husker du ikke det? Og så rett over her er jo bymisjonen, vet du. Er sant? Ja. Og etter biskopen hadde gått ned av trappa, så gikk en av de som går inne på møtestedet. Han kom opp og stilte seg opp på trappa og ønsket oss velkommen i gata. Ja, det, altså, vi regnet som så når vi skulle starte her, at det å få vare, det var kanskje den minst vanskelige tingen. For vi vet jo at vi lever i et overflodssamfunn, at folk har veldig mye i sine skap og skuffer. Men det vi lurte på var om vi hadde sjanse å få nok folk. At det var det første kanskje vi måtte finne ut av, også egne lokaler som ikke var alt for dyre. Og vi solgte veldig mye den første dagen. Var det du som solgte den fine gyngestolen? Nei, men jeg fikk se han. For den tog ganske fort. Ja, den, ja. Kanskje den. Får vi ned den da. Så er det tre og fire stykker, så priser alle varene som vi får inn. Dette er lagret da. Så da er jeg... Det er jo ganske flink, ja. Men jeg kunne ikke strikke maskiner, ikke? Ja, for jeg vet at det er litt viktig, men jeg er litt justus, for jeg finner så mange. Vi har jo nesten 30 tallerker, men de har jo et... Vi har jo annonsert dette her innenfor misjonsforeninger og forskjellige instanser, også i våre omgivelser, vi som da sa oss interessert i å være med og være frivillige her. Og da har det strømmet på, og det er mange som kommer inn her og kjøper litt, og så kommer de på tanken at kanskje de har noe de kan levere til oss også.
Så det har, droppet inn fra kjente og ukjente, og noen ganger har vi fått hele dødsbo, og det har jo klart vært ganske stort. Vi er glad for alle tingene vi har. Vi får verdifulle ting, og så har vi lys. NMS har et eget lysstøperi, Knausen, i Trøndelag. Og de sender, samler vi inn lysestumper til, og sender sekkevis opp til de. Og det er hånddrupper, og en del støpte lys også, men de er veldig gode lys. Så de selger vi mye av i butikken. Gjenbrukslyset våre. Så det er vi litt stolt av. Men jeg har lurt litt på om skoene. Ta av, for det er så lite julelig på det runde bordet her borte. Altså dette her. Om du skal lage noe mer jul på dette bordet her, i stedet for. Men så er det problemet at du har lilla, og det blir ikke fint med rødt i dag. Så måtte de sette en nytt tre stykker oppå der. Så denne her er et klenodium, egentlig. Vi har jo en gammel rulle her, men den er jo ikke så gammel. Ja, det var dette, disse lokalene som hadde en pris som vi fant ut at vi kunne akseptere når vi startet opp. Men lokalene var jo veldig, veldig dårlige, så alle opppussingene her har jo skjedd. Av frivillige også, og vi kan ikke ha møbler her, for anten det er lille som, er, som det ser her, fordi at vi har ikke plass til, til store møbler. Og det begrenser jo litt også hva vi kan få av inntjening, men på den andre siden så er det jo veldig dyre lokaler i sentrum av byen. Så vi var jo eneste større byen som fikk en sånn bruktbutikk midt i sentrum. Ja. I Oslo har det jo ikke. Og Stavanger har i omegnen, men ikke i sentrum. Så er det en på Bømlo, utenom denne i Bergen, og en i Nordhordland. Ja, nå har jeg tror det 38 butikker nå. På landsbasis så er det over 30. Ja, det som kommer å være, det er nok kanskje mest eldre folk, eller godt voksne folk, som har for mye i skapene sine. Men de som kjøper det, synes jeg er alle aldersgrupper. Det stemmer, ja. Det er jo noen som er sånne samlere. Og vi merker jo fort det når at de, noen som går helt bevisst på ting, så de ser, har litt antikvarisk verdi, sant? Ja. Så vi er jo veldig veldig obs på at ikke vi selger alt for billig disse tingene som er gamle og som har antikvarisk verdi. Men det er masse unge som kommer, det er litt sånn retro her, vet du. Ja da, så det er en god del unge som kommer og finner morsomme ting. Så kan jeg høre, for noe vil jeg kjøpe til å bli uansett. Men det er noen ting trenger to suppeteriner, for eksempel. Sikkert, men det kan hende. Jeg ser noe forbi dette. Ja, nei, det er jo klart at dette her er jo en virksomhet som ikke hadde lønnet seg med mindre frivillige her. Så vi har jo ikke travle dager vanligvis. For vi, det dropper jo inn, det ser jeg har jo merket i dag at det er jo ikke så veldig mange som har kommet inn og har litt med vær og vind å gjøre. Og nå er det masse folk i byen. Så vi har jo ofte håndarbeid med oss, aviser og blader og sånt, så vi sitter og leser, og så prater vi, og så blir det litt sosialt, ja. Her går det jo i oransje og rundt, og da må vi vel nesten få det. Det ser så fine, synes jeg. Ja, jeg hadde gjort en stor feil en gang, og da tenkte jeg først at nå må jeg slutte. Mm-hmm. Men så ringte jeg til han gammelseter som har regnskapet,
Og han sa, ja, men du skal ikke tenke mer på det. Jeg skal ordne opp i det, så jeg kan sove godt i natt, sa jeg. Ja, det kan du. Ikke tenk mer på det. Og det må ha vært en fredag. For da hadde han reist ned her, og han kan få ut en sånn rull med de tallene fra den dagen. Og så hva jeg hadde gjort feil, og han prøvde hele lørdagen å ringe til meg. Men jeg var jo ikke hjemme. Men han ringte igjen om søndagen og sa at nå må du bare glemme det der. For nå har jeg ordnet opp i det. Ja. Så han har nok hatt litt av en jobb etter oss. Han er ikke så greie lister han får alltid. Nei, men særlig da i begynnelsen ble det litt feil noen ganger. Ja, jeg kan jo si det at prinsippet med gjenbruk synes jeg har noe for seg. For vi i en sånn bruk- og kast-mentalitet som vi har, så er det veldig fint at vi kan ta vare på ting. Også at vi da kan få noe positivt ut av midlene som vi får inn. For misjonsselskapet har utrolig mange flotte prosjekter rundt i verden, altså det har vi. Så dette kommer mange til gode. Så det er jo drivkraften, ja. Både miljømessig og så at man kan hjelpe andre.